Velkommen til Jesus Nett sitt program Trygg tro. Her samtales det om ulike bibelske temaer. Bibelen er som en matpakke som skal gi oss styrke til livet og bygge troen på Jesus. Her tar vi for oss Guds ord, og ordet gir trygg tro. Dagens gjest er Anfinn Skåheim. Anfinn Skåheim er teolog og profilert kirkeleder. Han er utdannet prest fra Menighetsfakultetet i Oslo, og har hele sin yrkesaktive karriere innenfor kristelig organisasjonsliv, og er blant annet generalsekretær i Nordmisjon. Skåheim har også gitt ut flere bøker innenfor ulike grener som teologi, kirkeliv, oppbyggelse, biografier og humor. Nå setter vi over til dagens programleder Helge Skåheim, der temaet er Bibelen alene. Når vi nå skal ha et program om skriften alene, så er det veldig greit for deg å ha Bibelen foran deg. Så hvis du ikke har det, så gjerne hent den. Og Anfinn, det er veldig spennende med å ha et program om skriften. Men det er kanskje noen som lurer på, hva er det vi snakker om når vi sier skriften? Ja, hvorfor vi bruker ordet skriften. Vi kunne jo sagt Bibelen direkte, så ville alle vite hva det er. Men det står i en lang tradisjon dette her, fordi dette som er i vår Bibel er mange skrifter som er nedskrevet, og det store spørsmålet er sammenhengen i dem. Altså, er det en helhet som gjør at det som er samlet i vår Bibel er skriftene? Altså, de skriftene som skal fortelle oss hvordan Gud har åpenbart seg, hvordan han møter oss, hvordan han snakker til oss, og dermed også det som skal vise oss hva Gud vil. Og det er hvor mange er det? 66 til sammen. Og de er veldig ulike? Veldig ulike, og blir til over en periode av nesten 1000 år, kanskje mer. Slik at det som er fascinerende er jo at med så stor spenn i tid, så er de, om ikke like, fordi det er skrevet av forskjellige mennesker i forskjellige tider, men de har en tydelig budskap som går igjennom hele skriften, både det gamle og nye testamentet, om hvem vi er, hvem Gud er, hva som er et rett forhold til ham. En rød tråd, altså. Absolutt, og den skal vi prøve å peke på, for den er det viktig å få øye på, for å forstå, skal vi si, helheten i Bibelen, og dermed også snakke om Bibelen som Guds ord. Men du sier at den har blitt til i løpet av 1000 år, det er jo mange som kanskje blir litt skeptiske av også, fordi den må jo ha hatt en utvikling, en tilblivelse, og hvordan har den skjedd? Ja, og her er det viktig å være klar over hvordan skriftene ble til, fordi i den gamle testamentlige tid så åpenbarte Gud seg gjennom profetene, som sto frem med myndighet fra Gud selv og sa, så sier Herren. Og så formidlet de det som Gud hadde åpenbart. Og dette har gått over tid, og han måtte åpenbare, holdt på å si bit for bit, av det som har med han selv å gjøre, hvordan han leder sitt folk gjennom det han sa i historien, gjennom profetene. Og derfor, for eksempel det at ord var det som Gud brukte ved å skape. Kan du tenke deg hva det betyder etter folket? Altså det universet talt frem. Han talte og det skjedde, han bø og det sto der. Gud sa det blir lys og det blir lys. Det er sånn Bibelen begynner. Ja, og den begynner slik ganske enkelt, fordi Gud har skapt oss til kommunikasjon. Han snakker til oss, han vil ha respons fra oss. Og hele dette at vi er til, det er et resultat av Guds tale. Det er klart, et folk som får dette inn, holdt på å si med morsmelka, eller fra de var små i synagogen, at Gud taler til dem, og at han taler som den som er Gud, og ikke mennesker. Og at han bruker mennesker til å tale og til å fortelle hvem han er og lede folket. Og derfor er det jo litt fascinerende når Johannes skal skrive sitt evangelium. Og han begynner å si, i begynnelsen var ordet. Ordet var hos Gud, ordet var Gud. Alt det blir til ved han, ikke sant? Og de som hørte det første gangen kjente den måten å snakke på. Gud åpenbarer seg gjennom det han sier. Men vi, i vår tid, så har vi jo et forhold til dette med
fotokopi og bilder. Og om noe skal være helt rett, så vil vi ha en signatur under et kopi. De hadde jo ikke sånne virkemidler den gang. Hvordan kan vi på en måte være sikre på at dette er overlevert på riktig måte? Det vet en mye om, fordi en har funnet ut at i det gammeltestamentlige folket så hadde de en enorm respekt for hellige skrifter. Altså, hvis de hadde fått status som hellige skrifter, så ble det overlevert ordrett i detaljer fra generasjon til generasjon. Og vi har eksempler på at den skriftlige tradisjon og den muntlige tradisjon kan være like troverdig. For bare for kort eksempel, Qumran-tekstene som de fant i 1947, hvor de plutselig satt med en bokrull, for eksempel profeten Jesajas bok, som var 1000 år eldre enn det de hadde fra før. Og så sammenligner man og avskrifter i løpet av 1000 år, så stemmer de detaljer. Det er jo et under i for seg. Det viser jo at Gud har styrt denne prosessen. Ja, og det er mange som kaller Bibelen for Guds ord. Hva betyr det? Ja, det kan jeg gjerne spørre om når jeg ser hvor forskjellige disse skriftene er. Ville Gud at de skal være så forskjellige? Ja. Svaret er jo ja, og grunnen er jo det at Gud taler inn i historien. Og det er jo det store og spesielle med kristen tro. Gud har åpenbart seg i historien. Og derfor har han også talt inn i historien og styrt historien med sitt ord. Og denne enorme respekten for disse historiene gjør at man har veldig stor sikkerhet på at de gammeltestamentlige tekstene de er blitt til ut fra en felles visjon. Og det er rett og slett at Gud har åpenbart seg. Ordet åpenbare betyr egentlig å trekke forhenget til side. Slik at vi ser, ja, det ser som er bak. Ja, ser noe vi ikke har sett før. Hvis ikke han åpenbarer det og viser oss det. Og det er jo det samme du ser når det gjelder samling av skriftene i det Nye Testamentet. Det er helt tydelig at det er helt bestemte ting som har avgjort den samlingen vi har her. Og det var det tre ting. Tydeligvis, det ene er jo rett og slett at det måtte stemme med apostlenes lære. Jesus hadde sagt, den som hører dere, hører meg. Og det hadde de første kristne respekt for. Det andre var at det skulle komme fra en apostel eller en apostellærling, altså de som sto apostlene nær. Og det tredje var at det skulle ha alminnelig utbredning. Så de bøkene som er her, det er nøye utvalgt. Ja, jeg mener det er nøye utvalgt, og du kan se det også, for det blir jo skrevet en rekke andre skrifter senere. Og hvis du sammenligner dem med de som er her, så vil du se kvalitetsforskjellen. Det oppstod en rekke evangelier, Thomas evangelier, Judas evangelier, Maria Magdalena evangelier, jeg vet ikke hva. Over 25 forskjellige skrifter i tillegg. Men du ser jo veldig tydelig, hvis du sammenligner, at de som er her har den spesielle kvaliteten. Når det gjelder innhold, når det gjelder klarhet, og når det gjelder liksom sånn målrettet beskrivelse av hva vil Gud. Altså Guds ord. Ja. Så når vi leser dette her, så kan vi faktisk høre Guds stemme? Ja da, og jeg kunne sitere mange steder hvor dette er nevnt i andre Peters brev i det første kapitlet, der står det en setning som jeg synes passer inn her, hvor Peter skriver til sine venner nord i nåværende Tyrkia, som opplevde forfølgelse og vanskelighet, og dette var rett før han selv skulle dø. Men da er han veldig opptatt med å fortelle dem det ord jeg har forkynt for dere. Det er Guds ord, altså. Og derfor bruker han en setning, hvor han sier, for aldri, står det i vers 21 i 2. Peter 1, for aldri ble noe profeti båret frem fordi et menneske ville det, men drevet av den hellige ånd, så kommer det, talte mennesker ord fra Gud. Og det er ord som ble lagt i menneskets munn på en måte, altså. Og da kan du se forskjellen på hvem det er som sier det. Men de er inspirert av den samme Gud, og derfor bruker jo Paulus i andre Timotius brev 3, 16 og 17 uttrykket at skriften er innblest eller innåndet.
Og jeg bruker samme uttrykket som for eksempel i forbindelse med skapelsen, hvor han blåste livets ånde. Og det betyr at den hellige ånd er i de skriftene, og den hellige ånd taler gjennom disse skriftene. Slik tenkte de i den første tiden. Og det gjelder både det nye og det gamle testamentet. Ja, og det er jo interessant, for en har jo lurt på hvorfor aksepterte de første kristne de gammeltestamentlige skriftene som hellige skrifter. Fordi det de hadde fått forkynt da de møtte Kristus, det var jo liksom noe nytt, ikke sant? Mm. Nå var loven oppfylt, nå var det nåden som gjelder, og så skulle man tro alle disse gammeltestamentlige skriftene om lovbud og forskrifter og hva det nå enn er. Grunnen er at Jesus aksepterte dem. Og Jesus brukte dem bevisst. Og jeg tenker det som skjedde da Emmausvandrerne rømte forskrekket ut av Jerusalem etter å ha hørt at, ja, for det første det at han ble korsfestet og døde, men ryktene om han hadde stått opp igjen. Og så kommer Jesus og går sammen med dem. Og det er ganske interessant det som forteller oss, Lukas, for en skulle tro at når de sier til han, ja, men du må være den eneste her som ikke har hørt det som har skjedd, for de kjente han ikke. Og så i stedet for bare å presentere seg, så står det, da sa han til dem, og nå er vi på Lukas 24-25, så uforstandige dere er, og så trege til å tro hva? Alt det profeten har sagt. Skjønner du? Altså, det er det dere nå må... Har dere ikke hørt hva profeten har sagt? Måtte ikke Messias lide dette og gå inn til sin herlighet, sa profetene. Altså, det at når han åpenbarer seg, så får de profetordene lys fra Kristus. Og så er det han sier, og så begynte han å utlegge for dem det som står om han i alle skriftene, altså det gammeltestamentlige, helt fra Moses av og hos alle profetene. Du skjønner, når sånn sier, så måtte de bare si, ja, det gammeltestamentlige skriften, det er hellige skrifter. Og Bibelen er helt unik, og hvor unik, det skal vi snakke mer om. Vi har snakket om at Jesus brukte Bibelen, og han forklarte at han fantes i skriftene den gang, fra Moses av og gjennom alle profetene, og utla for sine disipler hvor unik Bibelen er. Og vi har et uttrykk, skriften alene. Det finnes ikke maken. Ja, dette er jo et uttrykk vi kjenner fra reformasjonen, for det var de som gjenoppdaget, mente de, det som var den ekte bibelske sannhet om frelsesspørsmål og om Bibelens autoritet. Problemet i reformasjonstiden var jo at i kirken den gangen, den katolske, så var det ikke bare Bibelen som var øverste autoritet, men det var Bibelen og tradisjon, som de sa. Altså det som kirken gjennom sin historie funnet er guddommelig åpenbaring i tillegg til skriften. Og det protesterte de mot. Det er bare én autoritet som står over alle andre, og det er Bibelen, slik vi har den i den samling av skrifter vi har her. Så Guds stemme på den tiden kunne på en måte både være i tradisjonen og i Bibelen? Ja da, og derfor oppstod jo dogmer senere som ikke uten videre var mulig å ha som finne bakgrunn for i det gamle, eller i Bibelen. Og det er jo det som ble problemet, fordi da kom det så mye tillegg. Og etter hvert så kom det jo ikke bare opp ved siden av Bibelen som autoritet. Nei. Det kom over Bibelen som autoritet, slik at det var kirkens dogmer, uansett hvordan de var blitt til, som skulle være styrende. Og det sa reformatorene nei til. Vi må tilbake til det ekte, genuine, og det er skriften alene som autoritet både for tro og liv. Ingen over, ingen ved siden av? Begge deler, heller ikke ved siden av. Nei. For det har så lett for å bli ved siden av. Og det som kommer ved siden av har veldig lett for å komme over.
og blir liksom nøkkelen til å forstå ut fra hva jeg tenker, ut fra hva jeg føler, ut fra hva jeg har som behov, eller filosofiske systemer som regjerer akkurat nå for tiden. Dette kjenner vi jo, vi kjenner fra Hans Nielsen Hauges tid. Da var det rasjonalismen som sto over, og som gjorde at bare det du kan rasjonelt tenke ut, var det vi kunne bruke i Bibelen. Det du kan se og ta på og ja, bevise. Og forklare. Mm-hmm. Og da kom jo Hauge med sin åpenbaring lyse ovenfra. Så det finnes en dimensjon utenfor det som dere nå har lukket Bibelen inn i. Mm. Og som må være overlyset når det gjelder å forstå hvordan Gud åpenbarer seg. Helt inn i historien, og det ble jo til en vekkelse som vi er preget av fremdeles i dette landet over 200 år etterpå. Har vi hatt noen flere forsøk på å få ting ved siden av Bibelen, eller over Bibelen? Gjennom hele kirkens historie, ja. Altså, i begynnelsen av 1900-tallet, den liberale teologi som slo inn, og da var det de historiske vitenskapelige forskning som skulle bestemme hva man kunne ha tillit til og ikke tillit til i Bibelen. Og ja, hva som gjelder og hva som ikke gjelder. Ja, ja, for å si det litt enkelt, det var mye mer komplisert på en måte. Men, og så kom jo på 60-tallet min studietid, da var det en filosofisk retning som heter eksistensialisme, som var en merkverdig filosofi, nemlig at det er ikke noe som er sant i seg selv, objektivt sant. Det blir sant i møte mellom mennesker. Så kan du forstå det hvordan du vil. Men det undergrav alt det Bibelen sa om det som for Bibelen er helt avgjørende, nemlig dette er historiske fakta. Mm. Altså, dette som du tror på, som er til frelse for deg, er knyttet til helt konkrete historiske hendelser. Først og fremst ved Jesu Kristi liv, død og oppstandelse. Og i den jødiske tenkningen var det jo slik at Gud handler i historien. Det var det i alle fall lært. Mm. Blant helenerne var dette mye mer vanskelig å forstå. Men for jødiske folk som var utvalgt til å være, skal vi si, demonstrasjonsfolket for Guds åpenbaring, der var dette en helt vanlig tanke. Gud kan komme inn og berøre oss i de historiske sammenhenger. Men i dag, hvis man følte... I dag må vi ha skjønt det. I dag har vi kvittet oss med eksistensialismen eller opplysningstiden og... Nå har vi vært igjennom alle disse, hverken kirkens historiske fornuft eller historiske erfaring, den har vi ikke i dag heller. Ja, vi skulle jo tro det da, men nå er det jo kommet til for fullt i en individualistisk og subjektiv tid hvor folk er mest opptatt med det som er behagelig for meg, det som er godt for meg rent sånn personlig. Og det gjør at det vi nå får... Det er jo dette med at det kommer ikke bare opp ved siden av skriften, men overskriften. Mm. Nemlig det som jeg synes er bra og godt. Og derfor så er det en som sa, det er jo ikke godt fordi det står i Bibelen. Men det burde jo være det. Det er jo Bibelen som forteller hva som er godt. Nei, men det står jo mye bra og godt i Bibelen. Mm. Som vi kan ta til oss, og så plukker du litt her og litt her. Og det er veldig typisk. Altså litt fra forskjellige sammenheng, så lager jeg min egen forestilling, så plasserer jeg det over Bibelen, og så er det jeg som er autoriteten i stedet for Bibelen selv. Det er i samlivsetiske spørsmål i dag, særlig aktuelt. Det er i trospørsmål i dag, hvor folk finner ut hva de selv liker. Mm. Og da har man gjort en helt stor etappen. For da har man altså laget en autoritet, og det er mine egne opplevelser eller følelser, som da skal bestemme hva Bibelen eller Guds ord sier til meg, og da snur vi tingene helt på hodet. Det er mange som sier i dag, du kan tolke Bibelen som du vil. Dette er en del av det. Ja, det er det så absolutt, og det en vil ut fra det en selv føler og opplever. Altså. Men i alle tider så har det vært mennesker som har vært utgangspunktet for det som har kommet over. Mm. Det var menneskelige tanker, det var tradisjoner, menneskelige sådan i reformasjonstiden. Og det der må vi kjempe mot, altså, og bare gjenta det som reformatorene var opptatt med å si om igjen. Skriften alene som autoritet for tro og liv, og ingenting må komme opp ved siden, og ingenting må komme over.
Og så, for det er klart, i det øyeblikk du sier at det er Guds ord, ja, men da har du jo sagt at dette må du bøye deg for. Det er et valg man må ta, er det slik? Ja, det er et valg en må ta, fordi hvis man har sagt det ene, så må man si det andre. Du går ikke an å si dette er Guds ord, nå skal jeg finne ut hva som er Guds ord i det. Da er det du som er autoriteten da. Ja. Og den tabben gjør man veldig ofte, altså. Og poenget her er bare å si, det er ikke utenforstående tanker eller forestillinger som skal bestemme hva ordet sier. Det er ordet selv. Og derfor må du være opptatt med noe vi sikkert kommer tilbake til senere. Dette med hva er nøkkelen til å forstå? Altså, har Bibelen selv et utgangspunkt som den beskriver for å forstå hva som er, hva Guds ord sier til oss? Og hvordan vi skal forstå det inn i vår egen tid og vår egen livssituasjon. Og det å lese Bibelen, eller det å ikke lese Bibelen, hva er konsekvensen av det? Ja, altså, kristen tro er jo et resultat av at Gud berører oss med sitt ord og med sin ånd. Fordi tro er tillit, og derfor må tillit skapes av den du skal få tillit til, for å si det litt enkelt. Og derfor, hvis du hører på Guds ord og lar Guds ord berøre deg, og den hellige ånd virke på deg, slik du jo leste her, så kommer Gud til for å skape tro og tillit. Men hvis du vender deg bort, snur deg ryggen, vil ikke høre, så hindrer du jo Gud i å skape denne tro. Og da tenker jeg på det Jesus sa til fariserene, da de kom og anklaget ham for at han lærte ikke rett. Og spurte om dette virkelig kunne være fra hans himmelske far, som han sa. Og da svarte han jo i Johannes 7,17, den som vil gjøre hans vilje skal få kjenne om læreren er av Gud, eller om jeg taler av meg selv. Det som han sier, sats på det. Altså, du kan ikke sitte på avstand og finne ut om dette er noe for deg. Du må være villig til å ta Bibelen på ordet, rett og slett, og si, ok, jeg tror, jeg har som utgangspunkt at jeg tror dette er sant, og så lar en gjennom bibellesing og forkynnelse dette virker på en til tro. Og dette er en sånn dynamisk sak egentlig, for du kan ikke sitte på avstand og bestemme deg for å tro eller ikke tro. Altså, dette har med å satse på at noe er sant, og teste om det er sant i livet. Og ta et valg. Ja, det betyr å ta et valg. Den som vil gjøre hans vilje, ta han på ordet, skal få kjenne. Eller erfare, som det kan oversettes om. Paulus nevner skaperordet i forbindelse med dette her. Ja. I 2. Korinterbrev. Ja, det gjør han. 4. kapittel, 16. vers er det vel, eller 15. hvor han sier at han som sa det blir lys i mørket. Og da henter han det, og dette er en typisk jødisk måte å si det på, Paulus for jøde. Han som sa det blir lys i mørket, altså han går tilbake til skapelsen, han har latt dette lys skinne i våre hjerter. Det er en ganske interessant sammenligning, så når han skal finne en parallell til det som skjedde da han ble frelst, så må han tilbake til skapelsen og sammenligne med det som nå skjer, nemlig gjenskapelsen. Og det er en måte å tenke på som viser de lange linjer i dette. Skapelse, forløsning, skapelse, frelse. Alt dette henger sammen, og da begynner du å se det røde tråden. Og det som Paulus snakker om i Romerne 10, om det som skaper tro, da sier han at det er ordet. Ja da, det er ordet, og det er jo derfor viktig at ordet forkynnes riktig. Da. For det var som en av mine lærere på studiet sa, at troen får de skavanker som forkynnelsen har. Og med det mente han at det er helt maktpåliggende for de som skal forkynne, at den forkynner Bibelen slik det står. Slik at troens innhold blir riktig. For det er ganske spennende tanke det Paulus snakker om i Romerne 10, nemlig at troen skapes av forkynnelsen. Det gjør jo forkynnelsen nesten uhyggelig viktig. Fordi det er gjennom dette ordet, når det forkynnes riktig, at den hellige ånd kommer til for å gjøre det bare Gud kan, nemlig skape tro. For sånn sett er jo troen en gave.
Og troen skal vi jo også komme tilbake til. Ja. Bibelen finnes i ulike oversettelser. For å ta det til slutt. Hvorfor gjør den det? Jo, det er jo rett og slett for det første fordi den er skrevet, ja, hvis du tenker på oversett fra språk til språk, så er det jo for det første slik at det gamle testamentet er jo skrevet på hebraisk. Mm. Og det nye testamentet er skrevet på gresk, for det var de språkene som gjaldt den gangen. Rett og slett for å nå lengst ut. Og når man siden skal spre dette budskapet, så kan man jo fortsette på samme måten, nemlig å oversette. Og husk på, i den første tid så var de veldig opptatt med å oversette hele det gamle testamentet til gresk. Mm. Og si det til latin. For at folk som da kunne et annet språk fikk tilgang til det. Og det var poenget med det, at folk skal kunne lese det. Lese det på sitt eget språk. Ja. Og dette er jo det gigantiske misjonsprosjektet vi er inne i over hele verden i dag, altså. Det er jo Bibelen som oversatte flest språk, stammespråk, små gruppespråk. Og det er samtidig et uttrykk for at dette må bli så nært som mulig. Og da må du ha liksom morsmålet. Du må møte det gjennom. Da setter vi over til Eva Synnøve. Da går vi mot slutten av dagens sending. Som vanlig tar vi med oss et spørsmål fra vårt forum på jesusnett.com. Om du har spørsmål til dagens sending eller andre spørsmål om kristen tro, kan du gå inn på jesusnett.com, der du får svar fra et kvalifisert fagpanel. Noen av spørsmålene og svarene kan du også lese på jesusnett.com. Et spørsmål som vi har fått inn fra Bekymret, lyder slik. Leser i Johannes åpenbaring at Jesus snakker om lunkne kristne, og at han heller vil spy dem ut av sin munn, og noe med å fjerne deres lysestake. Hva betyr dette? Jeg vet med meg selv at jeg ble frelst og levde for en periode nær til Gud, og så begynte jeg å vandre ut i verden igjen, men hadde et veldig sløvt og lite aktivt kristent liv, veldig liten interesse for Gud gjennom noen år. Og her står jeg nå og lurer på om det er for sent å bli en varm kristen, eller om døra til himmelen er stengt? Ja, det siste er det lett å svare på. Den er ikke stengt, hverken for den bekymrede eller andre som ønsker å ha rett forhold til Gud. Og det er mange som har lurt på dette stedet, som egentlig er fra Johannes åpenbarings tredje kapittel om brevet til Laodikea, hvor det står nettopp det at gir du varm eller kald? Og ikke lunken. Mm-hmm. Ordet lunken forbinder noen med lunkne kristne. Ja. Men bakgrunnen er rett og slett det at Laodikea var en by som hadde dårlig tilførsel av frisk vann. Mm-hmm. Og det var såpass ille at til slutt så måtte de flytte byen, fordi det var forurenset det vannet de kunne bruke. Mm-hmm. Og da er det et bilde på at du må ta til deg det som er friskt og sunt. Ja. Enten det som er kaldt og rent, eller det som er varmt og rensende. Mm-hmm. Og derfor altså dette bildet. Og da er ikke poenget lunkenhet rent sånn menneskelig talt. Det er å motta noe som ikke du kan leve på. Ja. Og derfor altså er dette en henvisning til Guds ord. Mm-hmm. Bruk den kilde som det er rent vann, og det gir deg trygghet og tro på at du kan få lov til å være en kristen, og at himmeldøra er åpen. Anfinn Skåheim er også med oss neste uke, og da er tema Kristus alene. Vi ses!